Vi er kommet til nummer 36, som heter Til Paris. Ingen nye toner i stykket her. Så jeg skal ta og bare gjenta hva tonene heter, så dere kan fortsette å pugge dem, for det er veldig viktig å huske hva tonene heter. Så jeg skal ta og fortelle hva tonene heter i høyre hånda. Og tonene her heter C, E, D, C, E, D, C, E, D, F, E, D, C. Så kommer venstre hånda, og så kommer høyre, C, E, D, E, D, C. Og i venstre hånda heter tonene C, G, C, G, E, F, G, C, C, E, D, C, E, D, F, G, C. Her ser dere at den går i to takt, altså det vil si to slag i takta, så jeg skal bare ta og telle høyre hånda for dere, hvordan dere skal telle den. Det blir 1 og 2, 1 og 2, 1 og 2 og 1 og 2. Kjem venstre, kjem høyre, 1 og 2, kjem venstre, 1 og 2. I venstre hånda, hvordan dere skal telle den, det blir sånn. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 og 2, 1 og 2 og 1, 2. Da skal jeg spille høyre hånda mens jeg teller den. Og jeg gjør det en gang. Begynn. 1 og 2, 1 og 2, 1 og 2 og 1 og 2. Så kommer venstre en takt. Kjem høyre igjen. 1 og 2. Kjem venstre. 1 og 2. Så skal jeg gjøre det samme med venstre hånda. Spille den mens dere på mens jeg teller. 1, 2. Nå skal jeg spille hele sangen til Paris. Vi har kommet til nummer 37 som heter For sengetid. Og det er ingen nye toner. I bassen så er det G og C, G og C, og så er det F, og det er en E, og det er en D, og det er en E, og det er en D, og det er en C. Og i høyre hånda så er det C, D, og så er det E, og ned på C igjen. Så det er ingen nye toner, men denne går i tre fjerdedel, det vil si tre slag i takten. Men så ser dere her at det står en enslig tone her. Det vil si at på en måte så er den, det kalles en opptakt til den takta her. Og så ser dere her, det er repetisjonstegn. Det vil si at det skal spilles derfra til dit to ganger. Men så ser dere, så den her kalles en opptakt. Det vil si dere skal spille herfra til dit og på begynnelsen igjen. De kunne ha gjerne puttet den tonen her inn her for å få tre slag i takten, men det har de ikke gjort. Det vil si at innover så må vi telle 1, 2, 3 spill. Altså 1, 2 spill på 3. Da blir det sånn. 1, 2, 3, 1, 2, og så videre og så videre. Så tellingen her blir jo da 1, 2, spill 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Rett på denne. Spill høyre hånda på tellingen som folk hører. Da blir det 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
avsluttes det, ja. Så ser dere her, som sagt, her står det PP, det betyr meget svagt. Så det skal ikke spilles sterkt. Så skal spille den hele, så får dere høre. Her kommer nummer 37, sengetid. 1, 2, 3... og Grete, det ingen nye toner eller noter. Dere ser at det et firetall her. Det betyr at sangen går i fire fjerdedel. Det vil si fire, at vi skal telle i fire i hver takt. Og så ser dere det repetisjonstegn. Det vil si at derfra til dit skal spilles to ganger. Og så ser dere også at det en bindebue. Det vil si ton eller den tonen her skal ikke løftes, den skal ikke spilles to ganger, men den skal ligge 2, 3, 4, og så skal den ligge rolig 1, 2, 3, 4. Jeg skal ta tell høyre hånda bare med å peke, så får dere se. Da teller jeg 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, og løft 1, 3, 4. Og da er igjen 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ligg 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Skal gjøre det med venstre hånda, så får dere se. Hør. 1, 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så skal den gjentas. Ligg 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Da skal jeg spille høyre hånda mens jeg teller høyt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Gjentakelse. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ligg 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ligg 2, 3, 4. Det der skal jeg gjøre med venstre hånd også, mens jeg teller. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så gjentakelse. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Da skal jeg spille hele nummer 38, Hans og Grete, i sin helhet. Thank you.
så har vi lært masse toner. Vi har lært fra C til G. Jeg anbefaler dere at dere pugger navnene på tonene. Hva de heter. Her har dere dem alle sammen. Det er C, D, E, F, G, A, H, C, D, E, F og G. Skal spille tonene på piano og også lære dere hvor de er hen. Altså, da begynner den C-en der. E, C, D, E, F, G, A, H. Så kommer C, D, E, F, G. Og jeg gjør det igjen. C, D, E, F, G, A, H. Og så kommer C, D, E, F, G. Pugg hva de heter, og pugg hvor dere skal spille dem hen. Neste sang heter for I telefon. Sangen går i 3/4. Det er ingen nye toner, akkurat de samme tonene som vi har hatt tidligere. Men jeg skal ta tell. Hvordan det skal telles, så får dere se. Jeg skal peke når jeg teller. 1, 2, 3, 1, 2 og 3, 1, 2, 3, 1, 2 og 3, 1, 2, 3, 1 og 2 og 3, 1, 2 og 3 og 1, 2, pause 3. Skal spille hele sangen i sin helhet så folket hører.